Minst i klassen på jord, to kjendiser på plass og en høygravid mor. For hennes linje blir mindre og mindre hver dag. Det fordi folk ikke takler vårt fag. Og radio, skolen lameste fag. Betaler 100k i året for å være en plag. Dere lærer å prate, det virkelig ikke mer kanal 1? Er det lucky, får dere kanskje et seer? Anders Bo, fucker mus, Ahmed kommer av kos. Fredrik ler som en frosk og tenner på bros. Og 1, 2, 3, alle ned på kne, følg med når vi jekker hele skolen med. 4, 5, 6, av de sprenger etter sekt. Hvem får nok av skjøtt, og hvem blir next? 8, 9, 10, Jakob Dama er ikke blid. Du må steppe opp gamet, eller slippe henne fri. Ok, det funket fett da, Moss. Ok, la meg prøve disse film. Ok, nå. Ja! Og så fin, som faktisk tror at de er noe. Leker deilig og tror at de er Quentin Tarantino. Men hør her, lyden er wack, kvaliteten er crack. Kommer til å ende opp på gata, røkker seg skakk. Men hør da, vi er ikke ferdig med dere. Bare en av de som går på film får en karriere. Det er William Stang, mens resten er født. Amatører er hva dere burde bli dømt. Men ærlig, er det meg eller lukter det anus? Oh shit, det er hele gjengen i manus. Hvem er de egentlig? Har ikke peiling, jeg må være trist og gå den linja. Ingen tenker på deg. Å være alt for mye svett, alle år med spill. 24-7, får deg tenner opp med et kill. De er gutta som faktisk ikke får noe. Er ikke rart når ryggene kjører solo. Anna Eriksen er klikk og Dina du er lame. Lone rydder aldri jobb og chaser etter fame. Er du her? Er du her? Er du her? Er du her? Ja, er du her for å roaste den bitchen der? YouTube er sin egen klasse, snakk om klasseforskjell. Det er grunn til at TV ender opp og jobber på skjell. For vi er YouTube, det er vi som er pro. Big box når gutta puller opp på vårt show. Danik FOS, mer som dødsprosess. YouTube saver denne skiten som en knallsuksess. Ok, nå er det TV sin tur. En gjeng med dyr som burde vært kastet i bur. Tror de er noe bak kamera? De er ikke trygge, gjemmer seg bak kamera for å skjule at de er stygge. En gjeng med kokke kjeler, slikker ræva til tålene, er det eneste de deler. Ja. Ok, det var jo de alle klassene. Men vi hadde manglet én, gjør vi ikke det samme? Skuespill, vet da med dere til sist. Leker Hollywood og ender bare opp som en vits. Er de heldig, får de en rolle som tatis. Men utenom det, så er det egentlig bare trist. Å vite at de som går på deres show er ufrivillige. Hvis dere hadde sluppet fra, bare er det nok ingen som ville. Å se på dere, kleiner ut av tanken at skuespill er en rolle. Er så tryhard opp på scenen, fuck det er så ille. Ja, ja, ha, ja, let's go! Vi er YouTube, du vet, vi regjerer.